hva skal jeg si? Jeg har fikk veldig vondt her. Og så har jeg veldig tungt hodet mitt. Så jeg vet ikke. Det kjent bra for min del, så jeg blir litt roligere og sånn. Jeg synes det var veldig avslappende. Behagelig. Det var avslappende og kriblet litt. Jeg ble veldig rolig.